I dag det papirflyet svevefly vi skal prøve på. Og da har jeg gjenbruk av gårdslagens fly, og så bretter jeg det akkurat som jeg gjorde først i går. Først på midten, og så bretter jeg inn de to første hjørnene. Men så kommer forskjellen. I dag skal jeg da brette pilen ned her til midten. Sånn som det her. Akkurat sånn som det skal jeg gjøre det. Da bretter jeg altså ned de flappene til midten av flyet, sånn som det. Sånn at du ser at den treffer i hjørnene helt lik der. Og så snur jeg rundt flyet, sånn at det blir liggende den veien. Så gjør jeg samme som i går, og bretter inn de hjørnene her, akkurat sånn som jeg har gjort på andre siden egentlig. Sånn at de kommer ned, sånn som dette. Og da ser vi at det begynner å bli et fly her, og bretter over kanten, sånn som det. Og så kommer det vanskeligste med sveveflyet, for da skal jeg prøve å ta en hel tommel her på kanten, hjørnet, måle cirka. Og så er det der jeg skal prøve å brette ned vingen, sånn at den blir helt rett bortover. Først den ene, og så snur vi. Og så gjør vi det samme på andre siden, sånn at det blir helt like i bretten. Og da har vi et svevefly. Og sveveflyet, det ser sånn her ut. Det som rart med sveveflyet er at når du kaster det, så legger det seg opp ned, sånn som det, og så flyr det sånn som det. Og da svever det mye bedre enn alle andre fly. Får vi se da, om dette her går inne, kan det man trenger ute. Åh, men dere så at det snudde seg, og det kommer til å ligge sånn, og sveve, og sånn som det, bortover. Lykke til!